Are you okay, Oliver? You have to go a little bit closer before. No. Over to the left, because you get. I failed. Yeah, right. You saw where you lost before? Yeah, right. But yeah. This is the thing you. It's my third run, so. Yeah. Vær så snill. Men hvor du, hvorfor er det sånn? Jeg prøver å hjelpe deg. Ja, det. Er ikke det bedre at mor og ta imot og ha det gøy, da? Jo, men. Du vet ikke alt, skjønner du? Nei, men akkurat det der visste jeg, så jeg orker ikke. Akkurat den orker. Bare se på den turen her. Bare. Hvorfor det? Jo, fordi. Jeg vil at du skal se på den. Hvorfor skal jeg se på den? Fordi. Med unger, jeg vet ikke om det unger generelt, men de vet jo alt. Og liksom når de sier at jeg vet, før du har ferdig med setningen, da det liksom, ok. Det vel, ja, det vel litt i å ta med alt, men det vel ganske bestemt på mine ting som jeg har trua på, da. Men så må jeg jo også høre på erfaringen til pappa. Skal jeg over? Tåler du å høre kritikk hvis jeg sier, ja, ser noe? Ja, men akkurat de tingene visste jeg. Det blir middagen i dag og blir McDonald's. Det helt klart. Det ikke bra. Sweden. Oh, yeah. Oh, yes. I'm a regular here, I'm afraid. Åh, oh, det er ikke bra at du blir gjenkjent her. Åh, oh, det er deg igjen, jo. Hi, I'm feeding my family just fine.